fra Kongsbergs i dalen til vidda imot nord. Eg ingen andre star kan kjenne med så vel i heile vie væri. Det kjenner jeg så vel. Og så er det det til det verste. Ja, ja, mange år. Men bra, det tek mykje om. Og vilden vei om trygge havn og farbar.